I denne hjelpevideoen vil jeg vise hvordan jeg former gladivottene, og hvordan jeg får tekstboksen tydelig fram. Jeg har lyst til å vise forskjellen på vottene før og etter forming. Disse vottene har jeg akkurat tatt ut av vaskemaskinen etter tåring. Denne votten har jeg formet, mens denne votten har jeg ikke jobbet med enda. Jeg begynner med å tilpasse votten hånda som skal bruke den. Jeg utvider tommelåpningen så den ikke strammer rundt tommelen, men blir myke og bevegelige. Om det er mulig, så former jeg votten på hånda. Hvis ikke, så former jeg den etter beste evne. Legg merke til forskjellen på tekstboksene. Den til høyre har jeg jobbet med, men ikke den til venstre. Nå skal jeg vise hvordan jeg får fram tekstboksen. Jeg bruker en stoppenål og løfter opp ett og ett kjedesting, mens jeg samtidig bruker tommelen på den andre hånda og trykker ned strikket på utsiden av kjedestingsrekka. Jeg løfter opp kjedestingene og trykker ned strikket på utsiden. Så snur jeg og gjør det samme på motsatt side, løfter opp kjedestingene og trykker ned strikket på innsiden av den vannrette linja. Da ser du at den nederste linja kommer tydeligere fram enn den øverste linja. Så fjerner jeg overflødig lo både på innsida og utsida. Og så fortsetter jeg på den ene kortsida. Jeg løfter opp og trykker ned. Da kan du se forskjellen mot den andre kortsida. Da er jeg nesten ferdig. Jeg har juksa litt og hopper frem til de siste stingene. Igjen fjerner jeg overflødig lo både på utsida og på innsida. Tekstboksen er klar, og et tekstbånd kan sys inn. Tekstbåndene er ferdig klippet, men må brettes inn og tilpasses lengden i tekstboksen. Jeg bretter inn på hver side og klipper båndene, så innbretten blir mellom en halv og en centimeter. Jeg stryker kantene, så de får en skarpe kant som holder. Så syr jeg båndene på med nål og en sytråd i samme farge som tekstbåndene. Da håper jeg du har fått den hjelpen du trenger. Og til slutt vil jeg bare ønske deg lykke til med tekstbokser og tekstbånd og konglestrikk.